mest satt med Cæsar, så tar dere andre siden. Ja, vi tar den der. To grupper. To grupper. Klar! Klar! Ok, da begynner vi. Han er inne i flagget nå. Hit, hit! Ja, får vi spåne. Ser ut som at han var tatt, ja. Ja, da får vi ta og spåne med en gang da. Da får vi ta og spåne nå. Ikke spåne nå. Shit! Den samme tida som du. Sorry. Jeg har en av dem nå. Det var nært. Hæ? Jeg ser bare fra venstre 2 stykker.
begge sider. Ja, nå vet jeg hvordan vi kan gjøre det. Jeg skal være der og så dekke den. Så du dekker den. Der. Ja. Å, faen. Det var ikke så mye plass. Ser du han? Ja, men han kan ikke godt, ja. Ok. Forsiktig her. Ok. Å, hit! Faen altså. En til venstre. Forsiktig. Shit! Ah, faen altså. Shit! Skal prøve det. Ser ingen. Ja, forsiktig. Han er tatt.
her på flagget. Å, fy faen. Der var den her. Hit! Faen. Japp, han var det. Dæven, det var nært. Jeg tror at jeg gikk tom i heikappen. Ja, det gikk hit. Jeg vet ikke om jeg traffet meg eller veggen, jeg så ikke, så jeg bare går til spånet. Og her så... Hit. Den er tom. Spørs hvor mye den bør være. Bombrush, det bare eller? Jeg skal ta en bombrush. Ja, her er bare pistolen, men regner med det går bra. Ikke? Da heiser du flagget. Skal prøve det. Ja, så bombrush flagget, eller? Right. Ready? Oh. Oh, come on. Ja.
den der.